Ser du etter lys og trivelig treroms i Kristiansund? Da har vi nå en flott mulighet, nærmere bestemt i Kariola. I Havgapet 7 selges det nå en nyere treroms på to plan med vestvendt veranda og egen parkeringsplass. Leiligheten ble oppført i 2004, og innendørs finner vi en romslig stue med downlights og utgang til verandaen. Det pene kjøkkenet ligger i åpen løsning og har avgrensning mot stua i glassbyggerstein. Her finner vi blant annet flis over benken og god skapplass. Badet er pent og flislagt med varmekabler i gulvet. Det har også dusjhjørne, innredning med servant og opplegg for vaskemaskinen. Det romslige hovedsoverommet ligger på hovedplanet, og i loftsetasjen finner vi soverom nummer 2 som i dag brukes som spisestue. Her er det også en praktisk kombinert sovealkove og kontor. Det medfølger også en romslig utvendig bod. Nyt livet på den trivelige verandaen og bo praktisk med kort vei til barnehage, barneskole, butikk, post og flotte turområder. Vil du ha visning eller mer informasjon om eiendommen? Ta kontakt med Espen Bugge Larsen på telefon 981 65000 eller på espen.bugge.larsen@dnbeiendom.no.